G-Sport og G-Max gir deg Black Friday med rå partikjøp på mengder av varer. Blant annet kult superundertøy fra Kari Trå i to lags merinoull som passer til både trening og fritid. Bare 299 per del. Og varme softshelljakker med Primaloft fra Berghans til bare 999. I tillegg får du opp til 20% rabatt på alt i butikk og på nett. Har du lyst på nytt sportsutstyr? Benytt sjansen nå. Black Friday i morgen og lørdag hos G-Sport, G-Max og på gsport.no allerede fra midnatt.